Nå har vi, det fredag, vi har høstferie. Vi hjelper på med Harry Potter-marathon. Vi har sett ferdig ena. Klokka 6:30. Vi startet 4. Så ja, så jeg tenkte å filme litt i høstferien. Jeg kommer ikke til å filme hver dag, fordi det blir kjedelig. Men ja, det skjer noe litt forskjellig i uka her. Må man først bli ferdig med hele. Nå klokka 11:45. Vi ble så trøtte at vi bestemte oss for å ta oss et bad. Selvfølgelig med PC-en der. Så ja, det det vi gjør nå. Det veldig kaldt. Trøtt. Nå har vi suttet i 12 timer og sett film. Vi på film nummer 5. Litt over halvveis. Og vi lei. Vi vil søve. Hjem, og vi har sett på Harry Potter i 19,5 timer. Så jeg tror ikke det begynner veldig mye mer vlogging i dag, fordi jeg ganske sliten, men det skal ikke skje noe mer i dag uansett, så det noe, ja. Men så skjer det litt flere spennende ting utover uka, så fortell om dem litt senere. Ja. Nå er det faktisk mandag. Jeg vlogget ikke noe i går, og heller ikke noe mer på lørdagen, for jeg følte ikke det var noe spesielt å vlogge. Men nå skal vi til Albir en tur, og vi skal spise litt og gjøre litt forskjellig. Så tenkte jeg at det kanskje hadde vært artig å ta dere med dit. Har du lyst på bukser, eller? Nei. Har du lyst på buske? Da har vi kommet hjem igjen, og jeg tenkte å vise litt hva jeg har kjøpt. Jeg har kjøpt to ting, så det ikke så veldig spennende. Men jeg har kjøpt teppe her. Det sånn brunt. Ikke teppe. Og så kjøpte jeg herre morgenkortet, den ser veldig rød ut. Og vi lærer med den litt mer sånn burgunder farge-ish. Nå er det tirsdag. Klokka 17:49. Om en time og 10 minutter så skal vi ferne til en plass som heter Solgården. Og grunnen til det er fordi at Helle og familien hennes og noen andre har kommet til Spania i dag. Og egentlig så har jeg sagt til Helle at jeg ikke kunne møte i dag, og at jeg kommer i morgen. Så vi har tenkt å overraske henne å komme i dag. Det er jo ikke sånn kjempestor overraskelse, men det er artig likevel. Så derfor tenkte jeg å filme litt fra. Da er vi klart til å fære. Vi vet ikke helt hvordan vi skal gjøre det her. Så det finner vi alle ut når vi kommer dit. Så ja, det her blir spennende. Og så får jeg håpe at det går sånn som jeg håper at det går, og at vi blir overrasket.
alle der. Her står vi og skriker hele gjengen. Åh, for en gjensynsglede. Skitt oss. Oi, oi, oi. Da er vi tilbake, og som dere så har vi fått kofferten vår. Så nå har jeg oppgradert klesskapet litt mer til høst. Da har jeg fått peanøtter og masse godteri. Da var dagen her ferdig. Nå har jeg stelt meg. I morgen så skal vi opp til hele dem igjen. Så da filmer jeg sikkert litt derfra. Så da sier jeg egentlig bare natta, og så ses vi igjen i morgen. Ja, nå er det onsdag. Vi får opp til hele dem en tur. Vi gjorde ikke så veldig mye der. Vi spilte litt tennis, og vi spilte litt minigolf, og ja, snakket egentlig bare for det meste. Nå står jeg og lager middag, og så resten av kvelden så skjer det egentlig ikke så veldig mye. Mamma og pappa skal ut en tur, så blir jeg alene her. Men ja, mer enn det skjer det vel egentlig ikke. Nå står vi her og smører oss med solkrem, fordi vi skal til Termitka! Hei, nå har vi sett på nettsiden til Termitka at det står at det er stengt. Vi får slippe. Så vi håper at det ikke er stengt. Så ja! Thank you.
Hva skal dere nå da? Skal opp i der! Oh my god! Ok, nå er vi klar til berg- og dalbanen her. Sverre og Sebastian? Ja! Var det gøy? Ja, veldig! Hege, var det gøy? Helt glemte av vloggingen i går. Jeg vet ikke helt hvor mye
bra det var. GoPro-kameraet mitt gikk tom for strøm ganske fort, og telefonen min gikk også tom for strøm, så det ble ikke like mye som jeg hadde håpet på, men det ble noe en del uansett. Det var en veldig artig dag, og jeg håper det ble mye bra videoer, klipp. Og så, ja. I dag så har vi ikke gjort så veldig mye. Vi skal en tur ned til Solgården, og vi har vært og besøkt mormor og morfar og tanta mi. Nå er vi på butikken. Så, ja. Da er det mandag. Høstferien er snart ferdig, og jeg kom egentlig inn hit bare for å avslutte vloggen. Det er ikke akkurat så veldig mye mer å filme. Vi skal senere bort til Solgården for å si ha det til Helle og dem. Så det blir trist. Det har vært en artig høstferie, og håper det har vært litt artig å se på vloggen her. Og så ses vi en annen gang, sikkert.